Hallo gutter! Hva skjer her da? God morgen! Har du byttet motor eller? Ja, bra. Bra, bra. Du har fått lufta den eller? Nei, ja. Det er saker. Fan, her står det mye rart. Skru på alt, vi! Hæ? Det ikke gærlig! Nei! Her kommer Gaute igjen, da! Hei, Stig! Ja, ja, det, ja, det mest er ikke det! Fint. Hva driver du med? Oppretting av folk. Noen som har vært litt uoppmerksomme. Ja, ja, ja. Han ser jo rett ut nå da. Ja, dæven, dette ser bra ut. Hallo Knut. Hva er det her da? Får du vel til å passe etter hvert nå? Bra ut da. Her har den laget parallellogram. Nå må vi se, nå må du vente på snøen. Da kan sveise han nå, gutt. Ja, bare vente på snøen nå. Hva skjer her, Gaute? Er det strømproblemer? Ja. Du ordner opp, du. Det blir riktig nå. Ja. Det er snart tid for å ha skjæra i orden nå. Ja. Du... Hva da? Jeg lurer på. Når marsjen her står i frik, så går det fremover. Er det noe feil på justeringen da? Da står den ikke i nullposisjonen da. Skal vi liksom justere på den nå i dag, Kristi? Hva klarer den hit da? Jo. Da blir sikkert kunden bra. Jeg vet ikke. Men sett den i null. Og nå går den forover. Hvor er justeringen da? Nei, de er spurt av den da. Ok. Ja, men så skal vi få til. Thank you.